Frukt og grønnsaker. I matmessig sammenheng frukt og grønnsaker friske, etende plantedeler fra planter, busker eller tre. Frukt og grønnsaker levende produkt, også etter at de høstet. Frukt og bær. I denne sammenhengen omfatter frukt både frukter og bær. De søte og kan etes rå fra planten. Frukt kan deles inn på flere måter. Blaut frukt, som ananas, banan og melon. Kjernefrukt, som eple og pærer. Bær, som jordbær, bringebær og stikkelsbær. Steinfrukt, som fersken, nektarin og mango. Sitrusfrukt, som sitroner, appelsiner og grapefrukt. Andre frukter, som mangostan, karambola og pasjonsfrukt. Nøtter, som paranøtter, valnøtter, peanøtter og mandler. I næringsmiddelbransjen frukt og bær delt inn etter frukttype og hvor de blir dyrket. Norsk frukt, som eple, plommer, pærer, rabarbra, moreller og kirsebær. Importert frukt de andre fruktene, til dømes sitrusfrukter. Bær, som bjørnebær, blåbær, bringebær, jordbær. Nøtter eller feit frukt, som valnøtter, peanøtter og hasselnøtter. Det viktig at frukter og bær blir oppbevart rett, slik at de ikke mister smak, aroma og holdbarhet. Energimengda i frukt lite i forhold til mengda som blir etet. Frukt gir et raskt energitilskott, fordi hun inneholder lettfordøyelige karbohydrat i tillegg til andre næringsstoff. I frukt finnes det karoten, mindre mengder B- og C-vitamin, og litt mineral som fosfor, kalium og jern. Bær og nøtter viktige kjelder til antioksidanter. Fiber fra frukt også viktig for god mage- og tarmfunksjon, og vi bør øke inntaket av frukt. Grønnsaker. Grønnsaker plantedeler som kan etes rå, men det vanlig å varmebehandle grønnsaker for å kunne foredle dem videre og gjøre dem lettere fordøyelige for mennesket. Plantedelene bestemmer grønnsakstypen. Inndelinga kålvekster, som blomkål, kinakål og rødkål. Sopp, som champignon, kantareller og steinsopp. Lauk og purrevekster, som kepalauk og purrelauk. Rotvekster eller rotgrønnsaker, som gulrøtter og kålrot. Grønnsaksfrukter, som tomater, paprika og agurk. Stengelvekster, som stongselleri og fenikkel. Frø- og belgvekster, som erter og bønner. Salat- og bladgrønnsaker som spinat og salatblad. Krydderurter. Grønnsaker kjelde til mange vitamin og mineral, og en svært viktig del av kostholdet. I Norge et vi langt mindre grønnsaker enn andre land i Europa. Det derfor viktig at vi øker inntaket for å få et sunnere og mer velsmakende kosthold. Generelt det lett å oppdage om frukt og grønnsaker råtne eller ødelagde. For å fjerne bakterier og jordrester skal frukt og grønnsaker alltid vaskes. Vær nøye med rengjering av kniver og skjærebrett for å unngå kryssforurening og smitte gjennom jordbakterier. Grønnsaker tørker fort inn og må derfor oppbevares i tett emballasje i kjøleanlegget i forskjellige temperatursoner.